I denne filmen så skal vi se på hvordan vi gjør en enkel kjøring i Infosys Plus for internett. I startvinduet så har vi to ulike valg å velge. Vi har templates og vi har batch. Batchkjøringer er automatiske kjøringer som kan gå i bakgrunnen til gitt tidspunkt. Templates er de vanlige kjøringene man ønsker å legge opp. Vi skal gå på templates nå. Vi velger å dobbeltklikke på new, og vi vil få opp selve templaten, som det kalles i Infosys Plus. Nedover her er alle valgene vi må gjøre før vi kan kjøre i gang en rapport. Og i dette vinduet i midten her så vil vi få alle valgene vi kan foretas, alle variablene vi kan velge. Vi starter på targets. Her skal vi velge befolkningen 12 år pluss. Det er P12 pluss her i Infosys Plus, og vi velger å huke av på den. Vi kan velge å lage nye, for eksempel nye midlertidige målgrupper ved å dobbeltklikke på New under Temporary. Her vil vi få opp hele rekrutteringsintervjuet til Norsk Internettpanel. Og vi kan for eksempel velge å lage en målgruppe som er kun menn. Da markerer vi menn, og vi legger den over, og kaller den for eksempel mail her, og trykker Create an Exit og OK. Og vi vil se at mail ligger her. Da ligger altså menn som en egen målgruppe i systemet. I den tredje kolonnen så ser vi de valgene vi har foretatt oss. Her kan det i prinsippet komme så mange som man bare vil, og en oppsummering her helt borte til høyre. Når det gjelder region, så er det kun nord vi skal velge i dette tilfellet. Under Channels så finner dere alle de ulike kanalene som finnes i Norsk Internettpanel. Her kan dere bla nedover, og dere vil også finne en del grupperinger helt på nederst i den listen. Her velger vi bare et tilfeldig antall nettsteder, totale nettsteder. Sånn, og vi vil få en oppsummering av de her borte. Vi kan også velge å lage egne grupperinger. Midlertidige grupperinger gjør vi under temporary, og noen som skal ligge fast i systemet legger vi under public. Jeg velger nå å lage en temporary, for eksempel for alle forsidene som er tilgjengelige i systemet. Da søker jeg her under filteret på forsider, og jeg får opp alle forsidekanalene vi har. Jeg markerer alle sammen, og trykker på pilen her, og legger de da over til en ny en. Så velger jeg her å gi det et navn, som da er forsidegruppe, kaller jeg det nå. Jeg velger Create an Exit og OK, og du vil se at forsidegruppen ligger her som en egen kanal her oppe nå. I tillegg så vil du se at vi her helt til høyre har fått opp en oppsummering også av alle de kanalene og den regionen vi valgte i sted. Så skal vi velge hvilke datoer vi skal kjøre på. Og her ligger det også noen ferdige variabler som man kan bruke, altså year to date, altså år i år til dagens dato, month to date, week to date og gårsdagen som ligger da altså klar i systemet. Her kan vi også velge å lage egne grupperinger. Nå skal jeg lage en som er for januar 2011. Vi velger temporary og new, og så blar vi til hele januar, så kan vi klikke her på januar, og vi får hele måneden markert. Vi kan også velge her å klikke bort for eksempel enkeltuker, eller klikke bort hele måneden ved å klikke her oppe. Nå skal jeg ha hele måneden, så jeg kaller den for januar 2011, og velger Create an Exit, og OK. Og vi vil få opp januar 2011 her, og du kan se også nå på oppsummeringen at vi har fått opp dato her nede. Når jeg nå har valgt januar som en fast enhet, så kan det også hende at jeg skulle ønske å dele opp januar i enkeltdatoer eller i uker. Og det gjør jeg da ved å gå her i den tredje kolonnen og velge Divide. Her kan dere få opp en del valg på hva slags nedbrytning dere måtte ønske å ha. For eksempel så skal jeg ha nå en dag, skal vise hver dag i hele januar. Da hooker jeg av under Day og klikker Accept. Så får jeg opp Divide Day her oppe. Under Time Bands så finner dere tidsperiodene man skulle ønske å kjøre det på i løpet av en dag. Nå skal jeg ha hele dagen, så jeg velger å klikke Hold Day. Jeg kan også velge å lage nye her, for eksempel med tidsperioder innenfor de ulike dagene.
La oss si set targets handler om hvor datamaskinen er plassert i dette tilfellet. Nå skal jeg velge å ha alle sammen, så da velger jeg rett og slett bare la det her stå tomt. Men man kan også velge for eksempel datamaskiner som kun står hjemme, eller kun jobb, skole, for eksempel. Activities handler om man enten vil se for eksempel kun mobiltrafikken, kun streaming, eller kun ordinary trafikk, som da vil være altså vanlig nettlesertrafikk. I dette tilfellet så skal jeg jo ha alle nettleserne, og vi skal se på kanaler som inneholder trafikk som kun er fra vanlige browsere. Dermed så velger vi egentlig ordinary her. På units, her er variablene som vi kan velge å kjøre på. Det er viktig å huske på at under units her så kommer vi hele tiden til å oppdatere med nye units etter hvert som tiden går og vi får jobbet med datamaterialet i bakkant. Men per nå så er det disse som er tilgjengelige i systemet. Dere vil finne en beskrivelse av disse ulike variablene på våre nettsider. Men for eksempels del nå så skal jeg da velge å se average reach i 1000, som er altså antall 1000 personer i den perioden jeg har valgt. Jeg skal velge å se på og vise dere average monthly reach. Det betyr altså gjennomsnittlig månedlig dekning. I dette tilfellet så vil den være lik average reach, fordi vi har kun én måned som valg, altså januar 2011. Men vi skal også da velge gjennomsnittlig I dette tilfellet så skal vi jo kjøre på vanlige nettlesere. Dermed velger vi ordinary. Det er altså sånn at de kanalene vi har valgt her, er kanaler som kun har trafikk fra det som vi kaller ordinary, og ikke streaming eller mobiltrafikk. For det så må man velge de dedikerte kanalene. Under units så har vi alle variablene som er tilgjengelige i systemet. Du vil finne en forklaring av disse variablene på våre nettsider. Men i denne runden her så skal vi da velge reach i 1000. Det er antall 1000 personer som er innom i den perioden vi har valgt. Nå har jo vi valgt januar 2011, så da vil vi se antall 1000 personer inne i januar på de ulike kanalene. Vi kan også velge average monthly reach her for å se gjennomsnittlig månedlig dekning. Den vil i dette tilfellet her være helt lik reach i 1000, siden vi kun har én måned. I tillegg så skal vi velge average reach i 1000, og det er da gjennomsnittlig daglig dekning. Hvis dere husker, vi går tilbake her på dates, så ser du at vi har en split på dag. Det vil si at vi også kan kjøre average daily reach. Under reports så er det flere forskjellige rapporter som er tilgjengelige. Periods er den vanligste rapporten som vi kjører. Her er det en tabell som kommer opp, som du kan snu og vende på som man ønsker. Vi kan også velge å for eksempel velge en grafikkrapport, hvis man måtte ønske det, eller noen av de andre typer rapportene som er her. Her gjelder det å prøve seg litt fram, hva som passer for den presentasjonen du skal holde. For å kjøre selve rapporten, så klikker vi på play-knappen her oppe, som da heter calculate. Og vi vil se her nede at vi går fremover etter hvert som tiden skrider frem. Nå har vi kjørt hele rapporten, og vi får opp dette bildet her. Her ser vi at vi har en tabell som ligger her, og så har vi beskrivelsen av hvordan tabellen er satt sammen her oppe. Her ser vi for eksempel at vi har units på toppen, og vi har channels, det vil si for eksempel units her, reach i 1000, og så har vi alle kanalene våre under her. I tillegg så har vi timebands her, det vil si den perioden vi har valgt å se på, som det er whole day. Denne kan vi velge å manipulere ved å for eksempel trekke channels her ovenifra og ned til siden her, så vil vi få kanalene nedover, og det er kanskje litt enklere å lese. Vi kan også velge å fjerne timebands ved å ta vekk der, sånn at du får en enda mer oversiktlig plan på siden her. Vi kan for eksempel også velge å legge til de ulike dagene som vi nå hadde valgt. Vi valgte jo en dagsplitt. Da tar vi tak i dates her, og så legger vi den for eksempel over her, og vil få alle datoene bortover på siden her. Så hvis vi ser her, reach i 1000, så er det altså da dag for dag bortover antall 1000 personer som har vært innom MSN totalkategorien her. Vi vil også se her at den daglige gjennomsnittet, reach i 1000, 526,
er lik den som ligger her på 526.